Hei og velkommen til en ny Clash Royale video der jeg tester deres dekk. Og i dag så tester vi dekket til en norsk PvP-er. Og dekket består av Heks, Baby Dragon, Minepekka, Nissetønne, Flammekule eller Ildkule som heter. Den går også, den har også en Infernetårn, Spydnisser og Vakyr. Så la oss bare gå inn i kampen og så ser vi hvordan det her går. Jeg begynner med lykke til, som jeg pleier å gjøre. Og han her er tydeligvis fra Korea. Så jeg litt usikker hva vi skal begynne med her. Vi kjører og pusher på venstre side av da lane, eller ikke lane, men av denne banen her, arena. Vi kjører også pilbuer. Vi kjører også en heks. Skal vi se hva som skjer. Dette her kommer det å gjøre litt vondt. Da får vi bare ta Baby Dragon. Klarer heksene her veldig bra. Kom igjen nå. Da har vi heks. Vi har... Og der kommer også Ildmannen, eller Trollmannen. Dette kan gjøre litt vondt. Tenkte at vi bare kjører ut den der. Forhåpentligvis så får jeg det den litt kjappere. Klarer vi å sette ut min Vakyr? Det gjorde jeg. Veldig, veldig bra det. Han har gjort litt mindre damage på tårnet enn det jeg har gjort. Der kom jo så klart da spydnisser. Men det greit. Vi tar og sparer opp litt poeng her, slik at jeg kan ta og sette ut Minepekka og forhåpentligvis en heks bak den. Så la oss ta Minepekka på venstre side der. Spare opp litt mer poeng. Der kommer så klart... De der macho-folka, som jeg kaller. Og så kjører vi Baby Dragon. Forhåpentligvis så gjør jeg litt damage der. Der kommer Trollmannen. Skal vi se, kan vi da... Ja, det der, de klarer det fint veldig alene, de. Han kjører Freeze. Bra ting det. Jeg kjører da Nissetønner her da. Bare for å få litt damage på det tårnet. Da har vi da Vakyr og Spydnisser. Jeg tror vi skal fortsatt ta og... Vi kan ta og kjøre den der. Vi kan kjøre Minepekka der. Og la oss kjøre den der heksen der da. Dette gikk ikke helt som jeg skulle. Eller håpet på det skulle. Han! Og så kjører vi vår Nissetønner. Kom igjen! Der fikk jeg i hvert fall ned tårnet. Det er bra. Da kan vi ta og få opp litt defend. Sånn at jeg klarer å vinne det, for det er jo 16 sekunder igjen. Dette her var en overrated runde, synes jeg. Vi kjører Baby Dragon på høyre side. La oss bare kaste Nissekønne på høyre side. Og vi har da vunnet denne runde nummer 1. Oi, dette her er nytt. Dette har jeg ikke sett før. Dette er nytt. Veldig spennende. Ny oppdatering. Ok, dekk nummer 2 er fra Lukas, og den består av Lucky Horde Zap. Den består av heks, prins, bomber, piler, raseri og kjempe. Så jeg er litt spent på hvordan det kommer til å gå. Så la oss hoppe inn. Alt er viktig å ha lykke til. Han kjører en slik en, ja. Hva er det for noe? Jeg er litt usikker hva han kom til å legge ut, ettersom at han bruker høye kort der. Baby Dragon! Ok, Baby Dragon. Da må vi kjøre ut den. Åja, han kjører de to der. Kjører vi Zap, kom igjen! Dette her kan gå veldig vondt, fordi jeg... Vi må bare få ut denne her så fort som mulig. Greit nok, han fikk greit nok damage, det gjorde han. Jeg er litt usikker hvordan dette dekket her vil fungere, for at det er... Ok, han setter ut det... Jeg tror jeg har følelsen at jeg kommer til å tape. Det har jeg. Men la oss bare... La han få ned de der.
Det er greit, det er greit for min del. Jeg tenker at vi bare kjører de to der. Hva tar vi da? Vi må ta heks da. Ok, jeg gikk i hvert fall ned tårnet hans. Det er greit det. Det er bra, bra, bra. La oss bruke zap veldig fort. Vår heks er veldig... Er ikke så veldig... Ok, han kommer til å få ned vår høyre tårn, tror jeg. Jeg har ingenting som kan ta den der på toppen der. Så da forsvant min høyre tårn. Det er greit. Vi har en babydragon der som gjør veldig vondt. La oss bare sette ut den der, fordi... Skal vi se. Jeg må bare tenke litt hvordan jeg skal gjøre dette her, fordi... Igjen, jeg har jo ingenting som kan ta ut... ta ut det der, da. Prøv å bruke raseri, da. Nei, han får ut venstre tårn også. Kom igjen. Ok, nå må jeg bare tenke veldig, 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 veldig bra her. Eller veldig kjapp her. Hvordan gjør vi det her på en bra måte? Skal vi se. Heks, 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 heks. Gjør jobben din, heks. Kom igjen. Kanskje, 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 kanskje. Nå er det veldig om og om her. Ok, jeg synes kanskje ikke jeg har gjort det der. Sepp! Åh! Oh, wow! Dæven, det var wow. Veldig, veldig flaks. Se her, du. Du kan få den her i... Det her er noen... Ja, de har gjort... Det er litt nye oppdateringer som ikke har vært borte her. Nå har jeg kommet til Arena 7. Den blir sluppes om litt. Her kan du få litt ting som du ser. Ja, ja. Dette var veldig, veldig... Veldig mye som skjedde på en gang her. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen der. Hashtag tom opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noen lurer på. Eller nye dekk. Jeg vil gjerne ha dekk. Så gjerne kommenter dekket deres. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi det setter stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.